lettere å snakke, for at alle er med. Ja, før jeg bare får skrive ferdig, så tar vi da en bilde av dette. Mm. Ikke ta vete at det er Stortinget? Nei. Nei? Jo. Ja. Da har du ikke noe med noe regjeringen har foreslått. Jeg har foreslått det. Men det er jo vete at det er Stortinget på. Men det er ikke vete at det er Stortinget uten at regjeringen har foreslått det. Inte bella jobb. Fick det fingret, eller? Bare interpellasjon, da. Er du i mål? Ja, så skal jeg skrive inn det. Ja. Har du fått interpellasjon, Hel? Nei. Du skal få ham inn om et kvarter. Det kan jeg, hvis det er spennende. Ja, men interpellasjonen må vi nå få hvis ordføreren skal svare på den. Den skal nå være med i saks. Interpellasjonen, den er jo forelagt møtet 4.10. Da, til det masse det er overskående. Nei, interpellasjon. Men vi gjør det slik at vi leter fram det som da forsynet med øvrigt møtet 4.10. Den har jeg. Ja. Det var bare vedtaket, det var ikke så heller interpellasjon, men send den her nå også. Spørsmålet blir en interpellasjon som ikke blir besvart til tilfredshet fra interpellanten. Bør jo bli protokollert når han blir behandlet. I dag var det ikke behandlet, men forelagt oss. Han blir behandlet senere. Så da foretrer jeg din protokoll. Det blir jo tydelig. Godkjenner vi protokollet liksom at han plastet oss? Nei. Jeg stemmer imot. Einar? Ja, hvis interpellasjonen skal være med, da vet jeg ikke hvordan vi handler interpellasjonen. Ja, stemmer vi her. Du får en lang protokollet for selv da. Til betaling. Hva sier jeg om jul? God jul.